til Marits garnkaos, den graciøse. Jeg har nemlig fått med nytt kallenavn. Og akkurat at noen faktisk har klart å kalle meg for graciøs, det skal jeg ta med. Takk. Jeg må ordne meg litt kaffe i dag. Jeg håper at haggelskuren som går rundt her ikke bråker for mye. Jeg tror ikke det kommer frem noe lyd på mikrofonen min i så fall. Unnskyld. Ja. Litt forsinket jeg også, fordi at det har vært litt, nå har det vært litt kaotisk. Men, i dag er det da altså søndag 15. oktober, og så midt i oktober. Det er faktisk helt vilt. Ja. I dag tenkte jeg egentlig ikke at jeg skulle si så mye om hva jeg har på meg. Fordi at det her mønstret er overhovedet ikke størrelsesinkluderende. Derfor så fant jeg ut at det passet det selv godt å vrenge det og ha det på meg der. For selv om demonstrantene for Fosen-aksjonen har tenkt å si avsluttet for den gangen her, så har jo ikke de kommet frem til noe mer svar, annet enn at de skal få lov til å snakke med kongen. Så jeg tenker at det fortsatt er lov til å ha litt fokus på at det tross alt er folk i det landet her som kan vinne over staten i en rettsak, men der det fortsatt ikke skjer noen ting. Så jeg har på meg i dag vrengt kofte, for vi støtte og bekymring faktisk, for at dette skjer i verdens beste land å bo i. Det skulle han jo tro. Så ja, for håp at det ikke tar så lang tid, at det ikke blir en løsning som de berørte familiene på Fosen er fornegd med. Ja. Så det er det jeg tenkte å si om det. Litt bekymret. Ja. Litt mer kaffe først. I dag kan det hende at det blir litt langt. Jeg har faktisk ikke strikket på så mye. Men jeg har en ganske stor eske her, og en litt stor pose der. Med ting jeg har kjøpt. Fordi færhelg så var jo jeg til Stitchorama. Og det var en høydere den gangen her også. Så hvis det ikke var i år, anbefales vel neste år. Men jeg tenker også takk, det er litt sånn til slutt. Sånn at hvis det er noen som ikke har sånn kjempeløst å se hvor mye penger jeg har brukt. det har jeg egentlig ikke selv helt. Men ja, så kan jeg få late oppover. Jeg er faktisk ferdig med en ting siden sist. Og det er oktoberhuva i hashtag huv på hauet 2023. Nå har jeg da glemt å, selvsagt, boka mi der alle sånne navn på mønster og sånn står. Det var kjempelurt. Min Sparkling Cider to Christine Lehrer, jeg er ganske sikker på at det var. Jeg har strikket det her i en garnpakke som jeg har fått fra Elisabeth i Hedstrik. Nå husker jeg ikke hva fargen heter. Det var i hvert fall en lammeull og en kidsilk. Og jeg lurer på om lammeulla heter Mulevika, og den andre heter noe annet. Og ifølge med så er det her rosa, så den her blir med også i rosa samstrikken i oktober. Jeg har lagt med perla, som dere så vidt klarer å se. Hvertfall hvis det er hjemme. Ikke så veldig store, men akkurat passe. Skal sånn da, finne ut hva som er bak. Jeg har funnet ut at denne passer faktisk egentlig etter meg. Jeg trodde at den skulle bli alt for stor. Jeg
føler at den er litt stor, men jeg tror kanskje det er fordi at jeg liker at huvet sitter sånn. Altså, jeg vil jo gjerne ha dem sånn her badehette-følelse. Som den å strikke i mai. Tensfield heter den. Jeg liker jo, men den er faktisk ikke så verst den her altså. Så det er ikke sikkert den her går i gavepakka likevel. Kan jeg? Ja, det skal jeg tror. Jeg ble i grunnen kjøl for meg. Så den ble ferdig i går. Jeg har ikke vasket henne. Det bruker jeg å gjøre. Før jeg er ferdig nå. Men ja, sånn. Skjønner ut oppi. Så gjenstår det da å finne ut hvilke mønster jeg skal finne på for november. Jeg er ikke helt. Jeg har ikke bestemt meg enda. Men la oss forstå. Jeg likens i oktober, som jeg gjorde i september. Det sa jeg jo også sist, at for hver rosa huv som kommer inn i min samstrikk, donerer jeg 10 kroner ekstra til rosa samstrikk-innsamlinga. Så det blir bra. Ferdig huvet! Den tok litt lengre tid å strikke ned, egentlig, tenkt. Ja. Spørs om det blir noe kjappstrikka i november. Fordi jeg har litt julegaver som skal strikkes. Men forrige gang så har jeg da startet på det som skulle bli min festivalstrikk. Og som funket kjempebra som festivalstrikk. Det var garnsjale som Tesenitz har designet for rosa samstrikken. Som heter Queen of Everything. Og som er da... Nei, nå tror jeg kanskje bare... De satt så godt nedi der. Strikke i de to fargene her. Altså denne effekten her på hovedsida, og blå farge. Det er begge farger fra garnbutikken Fortuna. Dette var det Sæterdalen, og det fant ut. Ja, Sæterdalen. Som er en helt fantastisk sånn mint, blå, grønn. Ish, med flekker i rosa og lilla og rust og ja. Super, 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 super fin. Og så er det himmelblå på baksiden. Nå har den vokset ganske mye. Husker ikke helt hvor det var jeg var sist. Det var ikke der, for det var lørdagen på festivalen din, sånt, kanskje. Men i hvert fall strikket derifra nå. Og det var egentlig kun helgen på Stitchorama, for etter det så har jeg ikke strikket så mye på det her. Da har jeg på en måte konsentrert meg om å gjøre ferdig huvet, og så har jeg startet på et nytt prosjekt. Men i hvert fall da, Queen of Everything ta Tesenitz. Kjempegreit mønster å strikke. Hvis du ikke har strikket noe mye brioche eller tofarger på tent fær, så fikser du det her, altså. For det her er faktisk ganske overkommelig. Og det, den flette er ikke noe å bekymre seg for. Hvertfall litt med tanke på den brioche-delen, fordi at den flette er flette. Så hvis du kan ha flett, så er ikke dette noe problem. Og økningen er noe av det enkleste du kan gjøre. Så det her går kjempe, kjempefint. Yes. Kose meg skikkelig med å strikke på det. Jeg tror, ja nei, det blir veldig fint. Kjempe, kjempe fornøyd. Så der skal jeg nå strikke litt mer på utover. Det er bare... Ja. Nei, det er litt kaos oppi strikkehauet mitt. Og det har jeg drevet å snakke med noen i går. For det kan jeg si da, i går var jeg nemlig til en tur til Brandal. Som det er på Hareid, for dere som er litt mer sånn, litt mer lokal geografi, ja.
For der har Hareid og Ulstein husflidslag har et arrangement med foredrag og forskjellige sånne stands, utsalgsgreier. Der jeg var så heldig å få lov til å være med malejarnsgarnet mitt. Så det var kjempekoselig. Jeg treffet mye koselige folk der. Men der drev oss også å snakke om det her med perioder og antall prosjekt og sånn. Og jeg har innsett at det er litt typisk at nå på høsten så får jeg skikkelig oppleggssjuke. Jeg får lyst til å strikke alt mulig rart. Jeg har lyst til å legge opp til alt mulig rart. I tillegg så har jeg jo nettopp hatt gebursdag. Jeg har gebursdag i oktober. Og da er jeg litt sånn her, ja, men kan ikke min egen gebursdagsgave til meg selv være at jeg kan få lov til å legge opp til det jeg har lyst til da? Så da har jeg egentlig gjort litt, men med litt restriksjoner. Jeg har bare lagt opp til ett nytt prosjekt siste uke. Synes det er ganske bra. Men det, hva skal jeg begynne å snakke om det nå? Fordi jeg må strikke en julegave til. Fire jul. Og da er det kanskje greit å begynne på det snart da. Fordi at hun strikker Renate på Instagram kom jo med en sånn vennlig påminnelse på fredagen om at det nå er 10 fredager til jul. Skål da, folkens! Og P7 Klem har begynt å spille julmusikk. Så da er det kanskje på tide å begynne med julegaven, ja. Og jeg skal i år, eller jeg mangler, jeg har jo strikket en genser til ene tantungen min, og jeg skal strikke en genser til et øye Anna. Og hun har lyst på den her. Den er twisted genser til strikkekista. Det er en tjukk flyttegenser. Her er det mer sånn, som er litt sånn, jeg følte den var litt sånn ungdommelig da. Så jeg spor om hun har lyst på en sånn en. Og det har hun. Så jeg tenkte litt sånn, den er litt kort og vid. Med sånn skikkelig sånn statement flettet på. Men hun ville ha den i hvit. Så da skal hun mest da forlete det. Den er da strikket i intet mindre enn 4 tråder finull. Så da gikk jeg for en blanding. Hun skal få 2 tråder ubleka hvit, som er da farge 400. Så er det en tråd med... Ja, det er den her som heter ubleka hvit. Og så er det den som er bleka hvit, den er sånn helt hvit-hvit. Den er litt mer sånn ubleka, det er farge 401. Og så er det en, den her fineste fargen som finnes i finull, som er da 403, ja. Som er mer sånn grå-aktig. Og de 4 trådene sammen blir faktisk kjempefine. De ser jo litt sånn gusje ut sammen, for du har liksom den som er litt sånn mest mot gul, og så er det den grå liksom attåt. Men sammen så blir det veldig kult. Du får bytte litt av en sånn melering i det. Min er jo fortsatt hvit på en måte. Så jeg er da ferdig med harsen. Det er den sånn lang hars som brettes, skal brettes ned. Kan jeg bare legge tråden min inn i der. Og så har jeg så vidt begynt på flettene og økningene etterpå. Og klart siden det da, snakk om 4 tråder finull, så strikkes det på ganske store pinner. Det går bra enda, men det kan hende at dette blir en sånn prosjekt som jeg må ha litt pausa. For det er jo det er litt tyngre enn å strikke på pinne 3, liksom. Men jeg synes det skjer, det er jo ikke veldig artig, for det, altså, det skjer jo noe når det er flettet. Og så vekste jo, tross alt, ganske fort.
Så det skal bli artig. Nå skal det sies at det mønstret her ikke er et av de mest størrelsesinkluderende. Jeg tror det største størrelsen er sånn, det kan jeg fortsatt se ut om nå. 135 eller noe sånt, tror jeg. 138. Men jeg har tenkt at det skal være litt positivvis. Men nå har jo jeg tross alt tenkt å strikke den her til en 12-åring. Så jeg tenker litt sånn her barn- og ungdomsgenser funker den jo fortsatt bra til. Det er min unnskyldning for å strikke den her. Så det er nytt prosjekt denne uka her. Og må bli ferdig litt god tid før jul da. Jeg skal ikke feire jul sammen med mottakeren til den her. Så det vil si at den må være ferdig litt fyr der. Yes. Det var faktisk strikkeprosjektene mine. Så nå er resten festival. Så nå er da tidspunktet, hvis du ikke har lyst til å, eller ikke føler behov for å se alt det jeg har litt interessant hatt på ting i fel vei. Sånn, jeg kommer fra litt nuppa du ikke har sett feil. Som ikke føler behov for å se hva som har kommet inn i mitt lager, så skal jeg få lov til å gå av noe. Jeg kommer ikke til å si noe mer interessant, tror jeg. Eller... Om jeg noen gang sier noe interessant, egentlig. Hulehus! Hvorfor satte den der, da? For... Nå blir det sortert litt. På fredagen, forrige fredag, så kjører jeg sørover til Hamar. Og skulle møte mamma på Dombås for å skulle kjøre sammen derifra. Og jeg har liksom ikke tenkt over det når vi er, for da kjører jeg via Åndalsnes og Bjorli og sånn, til Dombås. Og så da jeg kom ut av tunnelen mot Åndalsnes, så ser jeg liksom skiltet. Veblugnes. Vet dere hva som ligger på Veblugnes? Fabrikkutsalget til Rauma. Jeg er der. Og da bare gikk det en sånn kobling opp i høyet mitt. Jeg har liksom ikke tenkt tankene helt tatt. Hvis jeg har kanskje et kvarter, 20 minutter å gå på ti, før jeg sånn klaring før jeg skal treffe mamma. Så på klokka. Den var 8:58 om morgenen. Så tenkte jeg, det kan hende. Rauma åpner klokka 9. Kanskje. Så jeg svengte ned og tenkte at jeg kan jo se etter da, når de åpner klokka 9. Og de åpner klokka 9. Så da tok jeg med en liten sviptur innom fabrikkutsalget til Rauma. Fyre jeg for på strikkfestival. Var det lurt? Kanskje. Blant annet. Det jeg fant da, som jeg kjøpte med, for jeg forelsket meg så totalt, var en drikkeflaske. Og det her er hvem som helst drikkeflaske. Det er drikkeflaske med Ludvig på. Sånn som takk. Så det er en flåklippet flaske med Ludvig på. Og Ludvig har et spesiell plass i mitt hjerte. Da jeg var russ, så var det kjøle vanlig på Oppdal at alle russene har russefrakk. Altså sånne hvite laboratoriefrakker egentlig, mer eller mindre, som du tegnet på. Og bak på ryggen på min russefrakk var Ludvig. Jeg har bestandig vært litt bekymret og klomsått. Og i det hele tatt, jeg er litt Ludvig. Så når jeg så den her, så var jeg bare helt nødd. Jeg var nødd til å ha med drikkeflaske
med Ludvig på. Skål! Så den har jo med meg rundt hele helgen. Så den gjorde seg godt gjeldende med en gang. Så fant jeg noe interessant garn som jeg ikke har sett før. Og det var det her. Raumagarn resirkulert. Det har jeg ikke sett før. Så det måtte jeg finne ut hva jeg skal si. Det står... Jeg kan losse opp det som står på banderoden. For oss er ull gull, så i stedet for å kaste ull, avkapp og andre rester som blir til overs i produksjonen vår, bruker vi dette overskuddet til å lage et eget resirkulert garn. På denne måten sikrer vi minst mulig svinn av viktige råvarer, samtidig som det utfordrer oss til å tenke nytt. Det synes vi er vinn-vinn-situasjon. Og det må jeg jo bare ærlig innrømme. At jeg er enig. Eller var du enig, heter jeg kanskje. Dette er da altså 80% norsk ull og 20% nylon. 100 meter på 50 gram. Og er da en litt sånn... Den fargen er litt vanskelig å beskrive, men den er litt sånn grå-beige-ish. Med litt... flekka på en måte til litt mer sånn brun-oransjt inni. Jeg synes den er helt nydelig. Absolutt helt nydelig. Så, jeg kjøpt ganske masse. Jeg kjøpt nok til at jeg tror jeg skal få... 10 genser til meg selv. 2, 4, 6, 8, 12. Ja, 12 neste. Altså da 600 gram. Med det her. Det tror jeg kan bli en fin enten jakke eller genser eller noe. Ja, enten for deg selv, eller med noe sånn innslag til... Det er en kjempefin sånn basefarge. Så om jeg har noe annet som jeg kan bruke som mønsterfarge i nå. Ja. Og så får jeg se. Men dette måtte jeg bare ha. Ja. Lukter sau her da. Jeg liker ting som lukter sau. Det var Rauma. Ganske flink her. Så... kommer oss jo da til Stitchorama. Jeg må bare drikke opp siste sluken her, og så flytte litt på den eska her. Male ting oppi. Først så har mamma sydd sånne små prosjekt... eller, vet du det? Lomma for å ta med ting i. Kjempepraktisk. Den ene fikk oss med våtservietter i. Det er jo uvurderlig når du er på festival. Du kan ha med deg litt våtservietter, firiduska og tomat og sånn. Både jeg og hun Kristine, som heter Liv Aloha på Instagram, og delte rom med mamma. Så så opp et kjempestort tremannsrom. Det var veldig kjekt. Både jeg og Kristine fikk to sånne kvar. Det har vært en med sau på, og en med sånn sy. Sånn tema på. Og hvis du ikke husker helt feil, så putter jeg deg her. Ja. Jeg kan jo ta et senere. Fordi, eller jeg kan jo egentlig ta det med en gang. Jeg tar det med en gang. For jeg var bortom sømmeromboden i stenen og prøvde meg på de har nemlig sprette konkurranse med der det var omgjort å sprette en gitt søm med overlock søm på 10. Jeg måtte prøve, selv om jeg var vist så over å ha kjempet dårlig på det. Det skal sies at jeg har ikke gjort det så mye da. Men som premie, som deltakerpremie, så fikk jeg en sy-app-målbar.
Så det var veldig kjekt. Og den, bare så det er sagt, jeg er ikke sånn skitt sponset til deg, men jeg har syappen, og jeg liker den kjempegodt. Jeg legger inn alle stoffene mine der. Det er veldig praktisk å ha oversikt over hva stoff jeg har, og hvor mye jeg har, og sånn. Så den har jeg inne i den. I tillegg til at jeg har utstyret, en som henger fast, etter jeg var på Sashiko-kurs, som jeg finner. For på lørdagen så var jeg på Sashiko-kurs med Visible Mending og Eva Kittelsen. Der også egentlig prøvde oss på det mønstret der. Og så kom vi så langt, for å ha ikke så god tid. Men jeg kom så langt. Så langt kom jeg på det mønstret. På testen. Så inni her da, så har jeg også da, for jeg kjøpt med da sashiko-fingerbøll. Som er litt artig med at du skal bruke den inni der, og ikke på fingeren. Det var kjempepraktisk, faktisk. Så kan jeg mest bruke den som ring. Det var mye enklere enn jeg trodde, pluss at jeg kjøpte med to sashiko-nåler. Så, dem la jeg ned i den fine mappen fra mamma. For da visste jeg hvor det var. Sånn små stash. Og sashiko-kurs var kjempeartig. Det er faktisk en en teknikk, heter det, vet du. Som jeg har haft lyst til å prøve flere ganger, for jeg synes det er kjempefint. Så skjer det litt sånn... Det ser litt komplisert ut, synes jeg da. Det var litt artig å gange på et kurs der du på en måte får lært litt hvordan ting er bygd opp, hvordan du kan planlegge det litt, og litt sånn her, i hvordan rekkefølge du gjør ting. Ikke minst, hvordan rekkefølge du gjør ting. Det er sånne regler like. Så får du muligheten til å være med på kurs med Eva Kittelsen. Hiv det rundt. Det var kjempekjekt. Yes. Hvor skal vi begynne han da? Jeg kan begynne med stoff da. På fredagen så snek oss oss innom, og kom såpass tidlig at vi var innom Stitch-butikken på Hamar på fredagen. For det innså jeg at jeg ikke kom til å rekke i løpet av helga. Og da kjøpte vi, og nå glemte jeg hvor mange meter, det er meg mål da, sånn at jeg får lagt inn på appen min, hvis jeg ikke allerede har gjort det. Med det her jersey-stoffet, som jeg tror skal få lov til å bli en ny jersey-kjole med sving. Ja, og hvis det blir at noe ekstra, så kanskje det blir en sånn t-skjorte. Så det, jeg synes det var så fin farge. Jeg bare elsket den fargekombinasjonen. Så det blir bra. Så kjøpte vi også på lørdagen. Det har jeg ikke her, fordi at jeg kjøpte en rull med mønsterpapir. For jeg brukte opp mønsterpapiret mitt. Så fikk jo mamma til å innom på Stitch og kjøpe en rull til meg på lørdagen. Som jeg da prestert å legge opp på hotellet da jeg for søndagen. Men jeg har vært i kontakt med hotellet om de kan sende det til meg, så det er på tur i posen. Men jeg har ikke kommet hit enda. Men når det kommer, så skal det bli kjole. Ta den. Ja. Jeg kjøpt også, for så vidt, på Stitch en sånn her flerfarget broderitråd. DMC-tråd. Liksom jeg går litt sånn i lilla og blått. Det tror jeg kan bli veldig fint. Jeg har planer om noe broderi med bare én farge. Og det er litt artig å ha noe som varierer litt. Så den.
har en plan. Bare vit. Skal bare bli ferdig med det andre hjelper meg. Skal vi se. Dette blir da overhovedet ikke noe sånn her først og sist greier på markedet, for det husker jeg ikke. Men Lavender Sewing Patterns har stand der med mønster, og så har han denne syboka si. I tillegg til en del sånn prints, og jeg falt for den her. This is my happy place. Og det her var jo verskelig for meg da, med litt sånn her Harry Potter-stemning, med heksehatta og brev, med litt sånn symaskin og skjerf og te. Nå er jeg mer glad i kaffe enn te, men altså, ja. Levende lys. Det her var kjempefint, så det her har jeg tenkt å ramme inn og henge opp her. Innpå, for jeg tror det passer liksom så godt med fargene her, ser du det? Den skal få lov til å henge innpå her på hobberommet. Og da fikk jeg meg et gratis mønster. Så da jeg fikk velge mellom to. Så da valgte jeg det her. Sånn enkel mageveske. Fra Lavender Sewing Patterns. Veldig, veldig kjekt. Så kan jeg fortsatt ta det som jeg har på meg. Snella og Petronella. Ha en kjempefin stand der. Der jeg da kjøpte meg et smykke. Veldig fin. Med sånn... hva heter det? Porselen. Takk. Oppå som en sten under. Og en ring. Som jeg har kjøpt. Veldig fornøyd. De her har jeg faktisk mest har brukt hver dag, etter det. Det er veldig sånn, litt sånn enkelt med litt romantisk stil som føler passer litt. Jeg er litt der, akkurat nå i hvert fall. Skal oss se om oss finner alle delene til det. På stand til sømrom. Så kjøpte jeg også noen ting som sto på ønskelisten min i fjor, men som ikke jeg fikk. Så hva gjør jeg gjøre da? Jo, en kjøper det selv. Jeg kjøpte meg en sånn her... hva heter det? Knappe mellomromsmåler. Så det er et sånt trekspill som du kan trekke ut, og så finne ut hvor langt ifra hverandre du vil at knappa skal være. Sånn. Slepp du å drive mål og styr. Veldig praktisk. Så kjøpte vi også et sett med nåle, som kan hjelpe deg med å for eksempel tre gjennom sånn snore gjennom sånn ganger og sånn, som bestandig er litt pæs. Eller vreng og sånn, ja. Den var med i adventskalenderen som Sømrom ga ut i fjor, og som jeg tenkte at, åh, søren tar så praktisk ut. Så nå har jeg sikret meg et sitt selv. I tillegg til en, vises kanskje bare det, en konstruksjonslinjal. For jeg har en plan om at jeg i løpet av vinteren, det er en såpass lang tidsrom at jeg skal kunne klare å gjennomføre det. Skal ta det digitale kurset til sømrom på grunnformbol. Yes. Da det kan jo være greit å ha litt bua-linjal og ting. Yes. For jeg rekner med at jeg har klart å lande litt størrelsesmessig i løpet av vinteren. Da kan jeg begynne å sy med litt nedring. Det kan bli kjekt. Så var det kjempe, kjempe stas å treffe heter det heimelaget perlegleder?
hva hun heter. Min stakkar er overfalt og litt i resepsjonen på hotellet på fredagskveld, da de bruker kjempelang tid på kjært over fjellet. Jeg så det da jeg kastet meg over og besnerget og klem og sa hei, så kjekt å se det. Så jeg at her var de slitne etter turen. Så jeg sa bare, ok, oss snakkes morgen. Lykke til! Så fikk jeg prate litt mer med både ho og... Nyttfulness heter hun også på Instagram. Husker du hva hun heter? Norun. Ja. På lørdagen. Så jeg fikk prate litt mer med dem da. Men det var kjempe, kjempe koselig å treffe dere in real life. For jeg har bare pratet med dere sånn på nytt. Og jeg kunne gjort gang fra standen der ute og kjøpe nå. Så jeg kjøpte to maskemarkører, en liten rev og en liten sau. Ja. Så jeg trenger alle litt mer rev og sau i livet vårt. Ja. De er jo så søte. Så det ble med meg hjem. Tror dere nå at det har kommet i botten? Her har det ganske mye. Jeg kjøpte meg denne boka til strikkekista, som heter Huva. Og siden jeg striper med huve på hauet, så er det kjølpassende å kjøpe seg huvebok. Det er kjempe mye fine mønster inne her. Både litt sånn typ basishuva. Nei, for så vidt litt sånn, ikke helt A4, men fortsatt ganske basis. Til mer sånn, skal jeg se om jeg finner den som jeg synes er så kul. Den her konglehuva for eksempel. Den er jo så kul. Den er forsikkelig sånn 3D-huve. Det synes jeg er kjempeartig. Så her er det altså litt av kvart. Det er gøy. Stay. Vart med meg hjem. Her er det litt rot det blir rundt med nå. Det var liksom så fint og rolig opp i boksen min, og så blir det... Så kan jeg ta Norne. Norne Jarns, vet du. Der var jeg bortom to turer. For der hun farger sånne farger som bare trekker med til seg. De er sånn skikkelig sånne djupe, fyldige, deilige farger. Ja. Så der gikk jeg på en liten smell da. Hun ga ut på Stitchorama en ny sokkebase med 75% superwash blue-faced lester, altså BFL, 25% nylon. Og da kjøpte jeg et nøste i den fargen her, som heter Dragon Gold. Det synes jeg er helt nydelig. Der jeg har en liten plan, dere skal få se litt senere. Jeg må bare skift på. Så ble det en runde til, og da kjøpte jeg det sette her, som er planen å strikke et sjal. Nå har jeg glemt hva det sjalet heter. Julie Knit in Paris ga ut et sjalmønster og denne Stitchorama-helga, der de to trådene her var brukt. Et litt sånn avlangt, kjempelett. Herlig sjal. Og det er klart det blir jo litt når det her er snakk om 100 gram garn, liksom. Det her er da Luxury Fingering Jack Silke. Så det er 50-50 Jack Silke. Og det her er Luxury. Jeg er ikke noe god. Sorry. Luxus Cloud. La oss si det.
som da 42% babyalpaka og 35% silk, 13% merino, 10% jakk. Det her var det masse rart inn. Ja. The Vikings Are Coming heter den, og den her heter The Daughters of Ran. Så den er litt mer sånn mest mørk til blå og en brun. Så da, jeg har kjøpt mønster også til det sjalet. Jeg linker sjalet under. Jeg husker ikke hva det heter. Har ikke sjans. Ja. Men det er jo har jeg jo kjøleløst å legge opp det. Typ nå. Jeg ser jo for meg at det er ganske kjapt strikket. Det kan skje faktisk. En vet aldri. Så er det, tenkte jeg, fordi den her henger litt sammen med den. Fordi jeg fikk jebbertaksgåva fra mamma. Jeg har ønsket meg ganske tydelig. Jeg har fått ganske tydelig hint om at jeg ønsket meg den boka her. Altså 52 Weeks of Socks volume 2. Og den pakket jeg da opp fredagen på festivalen og satte og bladde i den her. Og her er det altså så mye fine sokker inni. Og når du da har sittet liksom en hel kveld og kikket på sokkmønster, og så kommer du på festivaldagen etterpå og ser sokkegarn, så er du jo grunnbare litt nødt. Jeg tenkte jeg skulle egentlig finne et av dem her som jeg var bare sånn her. Bortsett fra at det var litt sånn her at jeg bladde gjennom boka og har lyst til å strikke omtrent alt. Har det nytt mønster? Bilde. Rent vis. Jeg trenger ikke mye å vise hele oppskriften, liksom. Her sånn, ja. Det der er så fine. For eksempel, tror ikke det hadde vært fint i den? De sokken der heter forresten Romance. At den skulle tro. Nei, inni her var det mye fine sokker. Den skal jeg kose meg og bla litt i vinter, og drømme om at jeg skal finne et sokkemojoen min. For den har vært litt sånn, litt bort. Men nå har jeg nytt sokkegarn og ny sokkebok, så da kan jeg ikke bli. Prøv å ikke knuse symaskinen min. Så var jo da garnbutikken Fortuna var der, og de har jo fått inn garn fra Huloco, som jeg synes er dritkult. Jeg la deg si at det er litt synd at det er forferdelig dyrt å få inn varer fra utlandet, som jeg, om jeg importerer det selv på en måte, eller om de importerer for meg, jeg kjøper litt dyrt, så det kommer jo akkurat litt ut. Ja. Men jeg kjøpte med to høspa. De her synes jeg var så fine. Og så matcher de ganske godt. For jeg har en plan. Funker det, vet du? Funker det? For jeg kjøpt. To nøster med den. Den her heter da Bonafide, kanskje. Og så kjøpte jeg fire hesper med Tilia. I den der. Og dem har jeg da tenkt jeg skal strikke sammen. Om det da blir en ny love note, eller om det kanskje skal prøve med på en ranunculus. Kanskje. Men her er jeg faktisk litt åpen for forslag. For jeg har nå prøvd
og færre litt rundt på Revelry, men jeg har egentlig ikke funnet noe annet godt forslag. Men hvis det er noen som har forslag på et mønster, type ranunculus, love note, så vidt Vilfreda, bare at jeg har ikke lyst til å strikke Vilfreda, men som ikke er den type, men som er da strikket med noe fluff og tynt sokkegarn på litt store pinner, som er størrelsesinkluderende, det vil si har at plagget passer for noen går fra ca. 70 til 150 cm i årvidde, inkludert bevegelsesvidde, tips med. For jeg er egentlig litt interessert i å kanskje strikke noe som ikke alle andre har strikket. Men jeg klarer liksom ikke å finne noe som passer. En annen ting er at det skal ikke være på tid mitt. Bare prinsippsak. Sorry. Jeg vet, jeg er litt vanskelig. Ja. Siste garninnkjøpet. Ja da, en genserkvantitet til. Var så lille rille. Der kjøpte jeg de fem her. Det er da basen som heter Tjukk Merino. Og den her fantastiske her, som da heter Moody, og Woodland Whispers. Og det her tenker jeg da i utgangspunktet skal bli en stripa variant til... hva den heter den da? Susanne Somers ga ut mønster på en cardigan, eller en jakke, strikket fra side til side. Typ Færbuku. Som ikke heter Baseline, tror jeg. Den heter noe annet. Jeg linker under det. Men den tenkte jeg egentlig skulle strikke i den her. Og så ha den fargen her på sånn her type da, vrangborda. Og så strip dem. Jeg tror det blir ganske kult. Den jakka, eller det mønstret, har jo masse forskjellige varianter. Og jeg ser da egentlig for meg en litt sånn halv... ikke sånn skikkelig kroppa, men sånn halvkort. Typ høy hofte lengde. Med V-hars. Ut av lommet. Det er planen. Da tror jeg faktisk skal legge den opp igjen. For da er det siste innkjøpet på Stitchorama. Var fra Plasteriet. Og Plasteriet er en konto jeg har fært på Instagram. Kjempelenge. Jeg synes konseptet deres er dritkult. De samler inn plastsøppel, plastavfall, og så smelter de, kutter det ned, smelter det om og lager kule ting. Så jeg kjøpte med to blomsterpotter. Dette er blomsterpotte mini og midi. Jeg kjøpte ikke maxi. Og se den her da. Den er jo så gøy! Men jeg har tenkt å bruke dem til oppbevaring til sånn penne, og den her skal få lov til å være her på syrommet til sånn små stasj. Sånn spretter av blyanter og sånn forskjellig. Og så kjøpte jeg også med en karabinkrok. Den skal egentlig bli litt kjekk å bare feste på forskjellig. Sånn ting på veska og sånn. Så en lilla karabinkrok. Jeg anbefaler dere verskelig å felge Plasteriet, for dem gjør mye artig, altså. Anbefales. Så det er gøy! Yes! Så i går kjøpte jeg også noe.
Fordi da var det jo det her rett i garn arrangementet på Brandal, på Ishavsmuseet. Der de blant annet har verdens kuleste sånn her inngangsbevisbånd. Nå lurer jeg på om hun sa at det her er sånn her typ garn-snor-greier. Litt vanskelig å knytte. De hadde hekla en løsmaskerekke i masse sånn snore, så fikk alle sammen en sånn en knyta rundt når vi kom inn. Så der var oss alle da, punkt 1, var oss da venner. Jeg følte at det var litt sånn her vennskapsbånd-greier. Og så var det litt artig å ha i stand for sånn her plastikk, eller sånn inngangsgreier. Ja, jeg synes det var en artig greie. Kult. Så har jo da hettestrikk fristet oss alle med nøsteholdere. Og da bror Inna, for det er han som har ordnet den her, har stand også på det her opplegget i går, og har med seg litt nøsteholdere, så måtte jeg jo kjøpe med det. Så nå kan jeg jo ga den og strikke. Så det må jo på. Så når du skal til Barcelona for eksempel, så tror jeg kanskje jeg må begynne på et Hespes-prosjekt, der jeg kan bruke det her. Tror det. Kanskje egentlig allerede neste helg. For neste helg skal jeg nemlig på podcast-treff. Og da kan det jo hende at det blir litt sånn sosial strikking. Jeg rekner med. Altså, det blir jo helt sikkert det. Kanskje jeg skal... Kanskje jeg skal begynne på det her sjalet her. Jeg strikker jo bare med en og en om gangen. Jeg strikker den ene først, og så den andre etterpå. Kanskje. Klein og sånn. Fy, kjekt å finne unnskyldninger for å begynne på nye ting. Det ble litt mært her, ser jeg. Ja. Men jeg er ikke helt ferdig. Å, herlighet, hvor lenge jeg holder på. Nå vet jeg jo selv at jeg kommer til å få... Kjempestyr med å få til å laste ned denne videoen her. Ja, ja. Wish me luck. Men, det er en ting til. Fordi at på lørdagen så var det jo quiz. Det var pubquiz. Som var helt fantastisk artig. Må ærlig innrømme at det nå da har innsett at det har kanskje litt for stort konkurranseinstinkt. Så jeg har litt sånn bittersøt smak i munnen, fordi jeg var ganske slem av mamma. Den kvelden. Og det tror jeg rett og slett jeg må skylle på konkurranseinstinktet mitt. Derfor har jeg litt dårlig samvittighet. Men dere skal få lade så lilla. Laget jeg var på vann, nemlig. Og så har jeg skuva mamma ut, så hun fikk ikke være med. Det er ikke bra. Nei. Unnskyld, mamma. Min quizen var kjempegøy. Tusen takk til Tanja Sømrom og Lotte Oslo Nytter, som har ordnet en quizen. Det var 50-50 med sømrelaterte og strikkerelaterte spørsmål. Som var kjempegøy, og som var sånn, jeg synes den var sånn akkurat passe vanskelig, sånn at mye ting kunne du, og noen ting trodde det var noen som kunne, altså enkelte ting var en gjetting på alle, tror jeg. Hvis det var noe, altså, hvis det var noen som kunne absolutt alt, så er jeg faktisk litt imponert. Så det var kjempeartig, og det er jo litt artig. Når du kan litt, men at det ikke er for enkelt. Det er artig at det er for enkelt heller. Det skal være litt vanskelig.
Bare litt spennende også. Ja. Men det var jo noe helt hinsidese premia på denne quizzen. Både til første og andreplassen. Heldigvis for meg da, som ditcha mamma. Så fikk vart og mamma med på det laget som vart nummer to. Så hun fikk også heldigvis litt premia. Og fordelt på oss da, de her premiene så godt oss kun. For så var det 6 størst på laget. Jeg tok da ikke med meg noen garnpremier hjem. Jeg endte opp med mer sånn strikke, nei, med mer sypremier. Men alle fikk mønstre på nissegenseren fra strikkekista. Den var litt kul. Den synes jeg er så kul, fordi at nissene har sånn der ut, sånn blup-nase. Det er fra størrelse 2-10 år. Den kan hende at jeg kommer til å gi bort til en til dere. For det er ingen til mine som er så små lenger. Kom jeg plutselig på. De yngste ble liksom 10 nå. Ja. Så. Hvert er med et broderikitt fra Plants on People, som er det her med Daughter. Og da er det med da alt du trenger til det broderiet. Det er med beskrivelse, det er med broderiramme, penn, stoff og tråd. Så det skal bli artig. Jeg er litt usikker på om jeg kommer til å brodere akkurat det der. Og nåle. Jeg hadde også sagt meg inn her. Jeg får se litt. Jeg synes det så litt vanskelig ut. Ja, så jeg er litt... Jeg får se. Men jeg synes det er kjempefint. Jeg har sett bildet til å ha det ferdig. Og det er jo helt nydelig. Så jeg får se. Med tær å begynne på. I tillegg så var det med en pakke som oss fikk kvart med maskemarkører fra Studio Rustikk. Grå og naturfarger. Og sist, men ikke minst, men jeg tror ikke jeg kan vise frem. Nei. Et gratis abonnement på digitalt sømmerom for et år. Jeg har jo vært medlem i digitalt sømmerom i snart 2 år, tror jeg. Og jeg vet hvor mye snacks som ligger der. Det var flere sånne som lå i den skuffa, så det var flere heldigvis som kan få lade å prøve seg. Så alle syrene egentlig rundt bordet vårt fikk hvert sitt sånn litt. Og det er en helt sinnssyk premie, faktisk. Ellers så var det... garn fra mange utstillere i premien på potten. Men det fikk dem som ikke var så syre, fikk litt... boltes litt i garnbanken. Jeg var så fornøyd når jeg fikk det digitalt opp medlemskapet, at da trengte jeg ikke så mye mer, egentlig. Det var vel også et sånn BH-kurs fra Unik som deg i premiepotten. Det ga jeg egentlig fra meg, fordi jeg tenkte at jeg kan ikke begynne med det. Jeg har ikke tid. Det var kjempe, kjempe, kjempegøy. Da tror jeg kom igjennom alt. Ja. Da ble det en lang nå, folkens. Jeg tror jeg satser på å kanskje spille inn podcast på mandager. Jeg ser at jeg tror det er en dag som kanskje passer bedre. I dag er det søndag.
Jeg kommer ikke til å spille inn podcast i morgen. For da tror ikke jeg har så mye nytt å vise takk. Men kanskje, altså da, sannsynligvis neste mandag. Så får jeg se da, om jeg har lagt opp til noe nytt, eller om jeg har klart å fortsette på noe til det jeg har. Jeg vet ikke egentlig om det her fokusprosjektet mitt egentlig funket så godt. Nei. Jeg tror egentlig jeg legger det litt på is. Jeg klarer ikke. Nei. Men jeg har prøvd. Jeg har gjort et forsøk. Så får jeg se. Hva neste prosjekt blir. Yes. Da skal jeg rydde litt, jeg. Gubben var så uheldig at han var innom garnerommet mitt, som er på naberommet. Her har en dag og kommentert at det kanskje var litt rotatt der. Og jeg lovde at det skulle bli bedre i dag. Vi må kanskje begynne. Yes. Ost for lost. Ha det bra.